Mohamed Ouslahi, en verdenskjent fange som siden 2002 har sittet fanget på Guantanamo-leiren uten å ha blitt siktet for noen konkret lovbrudd. Gjennom oppholdet har han skrevet denne, Dagbok fra Guantanamo. En bok jeg ikke klarte å legge fra meg. Han er sterk, personlig, de mest grufulle beskrivelsene du kan tenke deg, men samtidig så ekte. Du tenker hvordan dette kan være, men kan ikke sette deg inn i det. Hvis du liker en dyp bok som viser alt av hvor grufullt det kan være i en leir, så les den.